Stig Marcus Hovland! Stig!
3 and Pinko Show. Fantastic. Very good. Very good. Very good. Very good. Very good. Very good. Kom igjen, boys! Hei, må vi gjøre jobben begge veier nå? Sander, begge veier! Og Kongstad har gjort fra før. Denne var jo mer kort for... Hei! Daniel! Bruk på! Kongstad. Andre juleflagget. Anders Kongstad får sitt andre julekort. Den er rød. Vi må gjøre det vi kan gjøre noe med. Det er konsentrasjon på kongen. Vi har satt til Kjell. Slutt av Høyrebekk! Slutt av Høyrebekk! På 5 minutter har vi på vis, ja. Og det går gjennom et stedt belt og finner Kjell. Ja! Yes! Ja! Come on, boy! Hei! Hei! Da er stillingen 3-3, og Korsvold er nå redusert til 9 mål. Hei! Gjør jobben nå, gutta! Begge veier! Ja, står inn. Stor og god. Ja da! Ja da! Ja da! Gabriel Andersen med sitt andre for dagen. Hei! Nå jobber du! 5 minutter! Konsentrasjon! Hei! Vi er ikke ferdig! Ta vare på ballen når vi vinner. 10-3, nummer 20, Gabriel Andersen. Hei, gutta! Står der med 4-3. Kom, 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 kom! Kom da, da! Pass på, Kirsten Fredrik! La, da, da! Hele veien! Hele veien! Hei, motsatt! Sjønne Kirsten, Sjønne Kirsten! Her, Andersen. Andersen, er der med keeper. Jævlig bra, Gabba! Og det er Erlend Sau som blir vist det røde kortet i alle dager. Erlend Sau blir vist i dusjen. Gravene Andersen alene gjennom der. Da har du hatt det røde kortet til Erlend Sau. Og du ser til 8 mann. Slutt fram! Hei! Hallo, der! Vinner. Hei! Kom! Det er bra mur her. Han har turt av tunet. Vi tenker! Dommer, bytte! Det er hos Asta nå, på overtid. Flytt opp for! Asen. Hei!
Alena, alena, alena! Oi, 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 oi! Goroski legger ut til Andersen som skyter, og det er en god redning av Ritansen. Goroski igjen, legger inn. Ja da! Ja da! Alene på 1 meter. Kastet! 5-3 til Harstad. Men da... Harstad går til 5-3. Er denne kampen kjørt? Nr. 10, Nikita Kodovic. Til skal enkelt sette ballen i mål. Hei, pass bakken! Konsentrasjon! Hansen slår inn. Over alt er det positivt. Men der gås ut av. Og stillingen ender til slutt. 5-3 til Harstad. Etter 3. Kommer kort til Korsvold. Der er det over, og det ender 5-3 til Bortlaget Harstad. I en målrikt og fargerikt kamp. Vibra! Om en uke så skal Korsvold gå på kortet til Meibo, men søndag 29. april, da er nyhetsfotiferen mot Leia. Men aller først, onsdag 18. april, da er det tid for cupkamp. Korsvold møter Lørenskog her på Korsvoldbanen. Asberg er klokken 18. Hva gjør du om fotballkampen der, jeg? Takk for det. Merkelig. Har det vært en til? Hvordan har det gått da?